Ok, folkens, da er det avmarsj om 2 minutter. Hvordan ligger vi an her? Det går bra. Et par ski igjen nå, så er vi klare. Ski? Smører dere ski? Ja. Med det her? Nei, ja, til alle sekkene her. Ja, det var du som ville ha alle med tubeost. Hadde du smørt skiene med skinkost? Ja, ikke alle. Det er 4 med baconost, og så er det 2 med pepperoniosten. Jeg sa jo at du skulle smøre skiva! Brødskiva! Det var ikke det du sa. Du sa skia. Jeg sa ikke at du skulle ta samtlige ski med tubeost. Det er mine ører. Jeg tror jeg vet litt bedre enn deg hva jeg hørte. Så skal vi rekke den nissekampen, da? Vi har ikke tid til å diskutere dette. Altså. Vi er bare nødt til å komme oss på skiene og krysse fingrene for at det er tubeostføre. Ja, skal jeg smøre ferdig resten her? Ikke smør noe mer nå.